Da er vi helt sikre på at det ikke blir noe sitatfeil. Mange tekstmeldinger her nå. Han skriver faktisk også etter kampen. Ja, han er sikker på at de slår Lask Lyn, skriver han. Vi ses i Köln, skriver han før kampen. Så skriver jeg, jeg er ikke 100% sikker, skriver jeg tilbake. Men vi er klare. Så skriver han tommel opp. Så svarer jeg tilbake, tommel opp. Så sier han hell og lykke. Men han skriver det feil, men han skriver helvet, altså hell med to l-er. Han prøver å være dansk. Så han skriver hell og lykke. Så skriver han etter kampen. Vi ses. Må bare komme igjennom dette først. Så går han ut og setter seg på benken. Han skriver, vi ses. Nå må jeg bare komme igjennom dette. Altså, de leder 5-0, så det er vel en fair sjanse for at han kommer igjennom. Og den har ikke jeg svart på. Nå svarer jeg direkte. Hell og lykke. Ok? Det skal være så litt Jonas. Ja. Okay. Du kan godt få mine konene og si nå, dette fortjente du stå og skrive. Hjerte, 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 hjerte. Ok?